Jeg tenker på all kjærligheten som bare blir liggende ubrukt i hjertenes kamre. Eller hvor vi nå har all den kjærligheten som vi ikke får bruk for, fordi vi ikke finner noen som kan innvie den. Kjærligheten tåler nemlig ikke å være i enerom. Den må ut og blande seg med verden, målretta og ømt som et omvendt regn. Den må ut og menge seg med menneskene, ellers brenner den inne. Å, all kjærlighet til overs, hvor skal vi gjøre av den? Kom hit og forsyn deg.